Bra. Altså, vi kan forklare det. Vi har også da konkurrert i rytmisk gymnastikk. Ja. Først fikk vi 2 timer på oss til å lære det samme programmet. Da. Ja, og som Kristina er inne på her, det gjelder da å være synkrone og veldig samkjørte som team. Ja. Og at man er en sånn tankegrasiøs, skal det ikke. Det kan hjelpe, og vi gjennomførte da det samme programmet hver for oss, så denne gangen her så aner vi faktisk ikke hvem som vinner, men jeg må si en rimelig god følelse. Slik gikk det da vi utfordret Kristine og Pernille i rytmisk gymnastikk. Og du har fått utdelt hver vår... Er det vimpel, det heter? Jeg vet ikke. Ja. Men vi skal nå bli litt kjent med utstyret, og så skal vi lage program. Ja. Kaste til hverandre, da. Vi har begge to hår. Okay. Ja, så skal vi kaste til hverandre. Ok. Ja, hvordan setter det sammen her nå? Vi har kastet, tatt imot. Vi står sånn. Så kommer jeg. Men du, hva er planen nå? Sånn, altså, vi har lært et kast, men skal vi lære et trinn? Skal vi lære, altså, ja, vi skal lære et program. Ja. Ja, og dette er det viktigste i programmet, eller? Er det for tiden du... Ja, det er det vanskeligste i programmet. Ok, ja, det var hyggelig. Men det er innmari ekkelt. Ja, det er det. For det du gjør er en sånn pil og bue, du gjør sånn. Er ikke det stilet? Sorry. Vi går videre, så begynner vi med litt rytme. Som sagt, det heter jo rytmisk gymnastikk, så har man jo følge musikken. En, to, tre, fire. Ja, det skal vi få. Det må vi få til. Ok. En, nei. Tenk på at vi er veldig, sant, nesten tilbakestående. Altså, vi har aldri gjort dette før. Hva gjør man hvis man får knute i forestillingen? Da må du knyte den opp. Og jeg er sånn person, sant, jeg mener ikke, men når jeg er i konkurranse, så tar jeg det så alvorlig at jeg kan bli litt hissig. Det er min tur nå! Oi, jeg bare kaster! Men greit, tenk at du skal være overtydelig. Snakk høy. 1, 2, 3, 4! For dette, jeg blir veldig fort forvirret, og dette gjør ikke for gøy, skjønner du? Altså, litt for gøy, men jeg, ikke sant? Det som er trikset nå er jo at vi føler oss betraktelig mer graciøse enn Pernille og Kristine. Det gjør vi. Se på Thomas, for eksempel. Så sammenlignet med han og Kristine Koth. De har jo ikke nubbsjans. Så prøver vi da med skriften. Hva er det de gjør nå? Er de bare langt foran oss? Ja, de er det. Ja. Men hva betyr det at de er bedre enn oss da, siden de har kommet mye lenger? Nei. Og så fra... Og så... Kom igjen, du! Sorry! 1, 2, 3. Jeg skjønner ikke det. 2, 3, 4. Det var gæren. Hvilken vei går vi nå? Hva er det vi gjør nå? Det er jo helt håpløst. Ja. Bare følg meg, du skatten. Ja. Pernille, følg meg. Der vi kommer til å tape er når du ser sånn ut i ansiktet. Ja, ja. Tenk, dette er men gøy. Gi meg nå, la meg være sånn nå, liksom. Ja. Nå må vi bare øve. Jo, men du må jo øve på å være blid, ja. Men jeg er jo blid halvveis omtrent. Du må øve på å være blid, ja. Frustrasjonen sprer seg borti Pernille og Kristine der nå. Mens her er det bare godstemning. Se på han her. Han er jo graciøs. Som en svale. Au! Det var dritvondt. Vi må jo sure. Ja, vi vinner. Altså, vi er som sånn. Altså, vi er tross alt jenter. Ja, men vi må vinne. Så, nei, men dette må vi vinne. Men jeg gjør ikke det for ikke vinne. Nei. Altså, vi har, jeg mener at det vi har er de formene. Vi har utstrykket. Nå er jeg lang hals. Ja, men jeg tror selv om du er faktisk litt dårligere enn deg, så tror jeg vi kan vinne for at du er så søt. Ja. Kom igjen nå, Thomas! Ja, kom igjen nå! RG! Koordinasjon, RG. Matador, RG. Smil, RG. Og guts, RG. Ok? Kom igjen, vi tar det nå! RG.
Veldig gøy at du... Oi, oi, oi. Hvordan, hvordan synes dere det gikk seg? Altså, det ser jo ganske bra ut på en måte. Ja. Men jeg trodde at det var mye både tynnere og, og, og mye lekkere. Altså, sånn, jeg trodde at jeg var utrolig dyktig. Altså, at jeg var den flinkeste, men ja. Det så ikke sånn ut. Var det tungt, eller? Pernille? Ja, jeg var helt utmattet etterpå. Det var veldig overraskende tøft, altså. Nå, mine damer og herrer, så skal vi kåre vinneren. Og til å gjøre det, så har vi fått med oss en internasjonal dommer i rytmisk gymnastikk. Gi en stor applaus til Bente Bjørnes! Ja. Og vi veldig spent, for vi ligger jo nå da sesongmessig under 0-3. Ja. Så dette må gå veien oppi. Det bare gå rett på sak. Åpne opp konvolutten. Ikke smugetipp nå, Kristine. Jeg ser det. Får ikke til. Ikke se, Kristine. Vent nå. Pass på, hun kikker. Pass på, hold det for deg. Kom igjen nå. Det ene laget hadde stor innlevelse. Og var flinke til å følge rytmen, men var litt svake når det gjaldt teknikken med vimpelen og presisjon i utførelsen. Karakter 7,8. Det var bra. Det andre laget var godt samkjørte og hadde OK kontroll på vimplene. De viste også god høyde i sprang, men hadde litt dårlig strekk og ikke så godt fotarbeid. Karakter 8,3. Vinneren er... Vent, du må liksom la oss... Du må ikke si det, du må liksom bevare spenningen. Ja, du klar? Ja, det må jeg, jeg kom hit bare for å vinne. Ja. Vinneren er Thomas... Nei! Ja!